Du trenger ikke ha en spesialidrett for å velge idrettslinja, men glad I fysisk aktivitet, det bør du være. Jeg valgte idrettsfag for å kombinere idrett med utdanning. Idrettsfag I Bø har et bredt tilbud for alle med høy kvalitet, og du vil ikke angre på om du begynner her. Undervisningen gis både I klasserommet og på skolens ulike idrettsarenaer, I tillegg til ekskursjoner både her hjemme og utenlands. Opplæring innenfor idrettsfag gir deg blant annet kunnskap om kroppens muligheter og begrensninger. Engasjerte og dyktige lærere følger deg både som elev og idrettsutøver, med tanke på best mulig prestasjonsutvikling. Etter 3 år I Bø står muligheten åpen for videre studier på universitet og høyskole.